Ja, da er vi akkurat ferdig med den første nasjonale rullestolhåndballturneringen her på Follo. Follo håndball har vært kjempedyktige arrangører, og vi da har hatt lag fra både Norge og Sverige som har deltatt på denne turneringen. Så for de av dere som vurderer om rullestolhåndball er noe for dere, ring til Follo, Elverum, Åstad, eller CV Hoff i Sverige hvis du bor nærmere der. Bli med, bli en del av laget, få tilbake den der konkurranseinstinktet og den der viljen til å bli med, så blir dette her kjempebra. Lykke til alle dere der ute. Ring Follo hvis det skal være noe, eller Region Øst. Vi skal få dere inkludert i den store håndballfamilien.